Hvis jeg skriver i inntastingsfeltet y er lik minus 2x pluss 3, så får jeg en bein linje i grafikkfeltet. Nå skal jeg vise hvordan vi kan bruke glidere for å vise forskjeller på stigningstall og konstantledd. Da sletter jeg den linjen jeg har skrevet inn her, og så starter jeg med å lage to glidere. Den første glideren kan gå teite A, og han kan gå ifra minus 5 til 5. Det er helt greit. Så lager jeg en ny glider. Den tar jeg under, og den får automatisk navnet B. Den kan også gå ifra minus 5 til 5. Så da har jeg to glidere her, A og B. Og så skriver jeg inn Y er lik A gange X pluss B. Det er viktig å ha med gangetegnet mellom A og X. Så trykker jeg Enter. Og da får jeg en linje der både stigningstallet A og konstantleddet B er 1. Hvis jeg forandrer på stigningstallet og øker det, så blir linja brattere. Hvis A-en blir negativ, så har linja et negativt stigningstall, og den går opp og skrå nedover mot høyre. Konstantleddet fungerer sånn at linja skjærer y-aksen i den verdien som B har. Så hvis jeg lar B være 3,5, så skjærer linja y-aksen i 3,5. Det som er viktig er at stigningstallet ikke er for stort når vi skal demonstrere forskjeller på stigningstall og konstantledd. Hvis jeg nå flytter på glideren for B, så ser det ut som linja flytter seg fra venstre mot høyre og omvendt, og ikke opp og ned, sånn som den egentlig gjør. Så når jeg skal demonstrere konstantledd, så er det greit at stigningstallet ikke er alt for stort. Fra og med versjon 4.4 GeoGebra, så kan en også få lage glidere automatisk. Så hvis jeg nå skriver inn f av x er lik a gange x pluss b, og trykker Enter, viktig å få med gangetegnet mellom a og x, så får jeg spørsmål om det skal lages glidere. Jeg klikker da på lag glider, og vi får da automatisk opprettet glidere i øvre venstre hjørne av grafikkfeltet. Det kan jeg flytte på, og vi ser at stigningstallet og konstantledd justerer seg akkurat som vi visste tidligere. Bare at nå får vi opprettet gliderne automatisk.